igjen av vogna på tur og besøker prosjekter som har fått ekstra støtte. I dag stopper vi I Bærum, hvor vi skal være med på enkelgympa på Friskis og Svettis-senteret. Hva går glød og glede ut på? Det går rett og slett ut på at å få flest mulig Friskis og Svettis-foreninger rundt omkring I landet til å kjøre eller tilby enkelgympa, som trening til musikk for utviklingshemmede. Det gøy? Det veldig gøy. Det derfor vi lykkes godt med det. Så nå det jo 17 av 40 foreninger som tilbyr det. Hvordan kom du på navnet? Jeg stjal det. Jeg stjal det. Det var en Friskis og Svettis-forening I Oppegård, og de skriver under med glød og glede, så tenkte jeg, det må jeg bare ha. Og så tok jeg. Hvordan startet det hele? Det startet ved en mor her I Friskis og Svettis, som har en sønn med en utviklingshemming. Og hun så at jeg holdt på med et prosjekt med ungdommer med fysiske funksjonsnedsettelser her. Og så sa hun at Anne, nå må vi ha noe for de med utviklingshemming også. Og det tenkte jeg, ja, det bør vi. Og da fant vi ut at det fantes allerede et konsept som het enkelgympa I Sverige, så da begynte vi med det. Så vi startet opp her egentlig veldig raskt I Asker og Bærum. Og da kom det 4-5 stykker, og så, ja, nå har det gått noen 3 år, og nå vi nesten 400. Jeg gir det deg glede også? Ja. På hvilken måte da? Fordi at jeg jo trener, og hver gang de kommer på trening så kommer de, da du dronninga. Det bare en glede. De gleder seg til trening. Å være trener, ja, det finnes ikke noen bedre treningsform. Og så det veldig gøy å jobbe med andre frivillige og se potensialet I en optimal trening. For vi har trening for alle som sånn visjon I Friskis og Svettis. Og det var jo på tide at vi tok skikkelig tak I det. Og det har vi gjort.